Ja, da det Bergtatt 2-0. Vi vurderte kanskje å kalle det Bergans Bergtatt, men vi skal få sponsingmidler neste år. Så da det fredag 8. august, og vi ruller i 6-7 timer fremover. Køen til frokost, og første topp besteget av første lag. Det ser ut, Carl, kunne ha tre trekkunder opp på toppen. Ja, gutta, bare å rette seg opp i ryggen! Om linsa fikk seg en skade ripe eller noe? Nei. Skade ripe eller noe? Ah.
knallbra jobba, Kai. Selve steinen, og så går du på, ser du det lille hakket der? Nei, litt opp igjen, det. Så har du et bittelite hakk og tråd der. Ja. Ja, da runder vi av. Årets, eller helgens tur som vi sier, før neste helg, før den helgen der igjen. I am the sea, you can't take that away from me.